17. Timotheus 2.15 er et vers som King James Bibelen hever best av ødlom Bibelen som til eru. Jeg leser det i ønsker King James, 17. Timotheus 2.15. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Study, til dette året her, study. Og ære bøyblir sier atler, legg der øyna vi, eller gjør der avmæk, eller gjør til det beste. Tandanska sier, legg synd på, til at jeg visste, sette sinne og versk til et. Men til et, studera. Det vil säga att grundåret här kan ha några tydningar till er ofta sådana tydningar att ja, det kan tro i fyra år som det kan märka, men till att välja det bästa så om du vill det bästa tydning du kan välja. Och King James Bibeln säger study till att i kontexten hon er det at færa vi Guds åre rett, rightly dividing the word of truth, endar verset vi, rightly divide til at lese det her, og sier, ja, hatta høyre høyme her, her tås han om noe anna, det skal skilja så, det vil si at du skiler til, skilja et, så at vi sier skilja, for at fæta, a skilja mersi rundt faktisk at skilja ting sundur. At du har suttja til, hatt ikke det samme som hatta. Og tog at hatt er ørvis i her, så fyrir det sundur. Og i stedet for det rører alt i en gråan ellerbida, så hef du ønsker. Så hef du ønsker. Men du da skilja tingene sundur, så skiljer du hetta og hetta og hetta, og sart tingene fyrir det som det er. Men hik, study to show thyself approved unto God. Så snar byrjar han. A workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Te vil sija, at i konteksten det Guds ord, du skal fæta rett, ja, så måst du lesa te, og grunda ivi te, ja, kvætti te, lesa da, grunda ivi da, til å studera da, ikke te? Jo, det det. Det vil si at study det rette året. Men så stender bare study to show thyself. Så det det som man øyne skal viske eller sitte i versk hoen til, til det at vise seg selv om vi er kjent den. Men hvordan? Du kan ikke bare legge hoen etter å vise seg vi er kjent den. Du må si hva det dreier seg om. Hvordan? Jo, han kommer bare inn til det. A workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth, til endamålet. Ja, men så må byrjanen og i versen og fyrhalda seg til endan. Og ta gjerda ta du veler året study og ikkje legg der øyna vi. Ta binder ikkje verset saman, men året study binder verset rett saman. Og så hever du eit bå, og i Nudja Testamentet om at studera Bibelina. Ja, men det det jo. Konteksteren sier det. At vi skulle legge okkur etter, eller studera, eller åttet eller annet, ja, studera etter retta. Tog jeg vi skulle komme her til, at vi doa at skilja året rett. Rightly dividing the word of truth. Luther sier så, beflise dig. Det vil si, hvis man tog ut det til dangst, beflid dig. Beflid, at være flid, det er at være flittig. Det er at vi er ugen. At det er ikke lukka godt som study. Study er det aller beste. Så du, her er jo gauar og rymlige røyner, tekstus og septus bøyblir her, men King James, hun er her øysene, og på brøyan basis, men vi sa noen luttelen ting om Ruisron, et vet opp om, et synder opp om, hun fyrer frem om,
Jeg har sagt det, vet du, i 11 år, at King James-bøybelen den beste bøybelen å gjøre. Det hun. Victor sier, gjør det om meg. Dahl sier, legg det øynene vi. Det alt det samme. Det det samme som Luther Øystein sier her. Og Snær sier, gjør det beste. Gjør det beste. Gjør det om meg. Det gjør det om meg. Jeg viser det. Men det ikke. Så du ikke, ok, jeg skal gjøre meg om meg. Og i kvarjon. Bare som holdt, bare i omkron. Du måste leta året som du veler, ta du kanst velja fløyre, at du, det som du veler, at det pojkar til det som du skal gjøre om meg. Vi. Og sier du, study. Så det, hvis du study, du kanst bare studera, study to do this, og study this. Det kan du. Study to do this. At studera til at være orvetjen, til at være ogen, til at sette sinne i verk, som den danska sier. At sette sinne, hoan i verk. Til at huksa. Til at gjøre sånn, ja, til hine tingene i øsene, til uidui. Men til året som best, som tekker sammen om og fører det rettan ved til study. Og jeg har vi hukt og i føreskar åra bøker hukt seg til at du framstuderes. Hva kunne vi, hva det her har vi til å lese, at nema, så er kunnløg, nema og bla bla bla. Jeg fann 80 år som fullkomlig dekker at studera. Vet du hva som skriver jeg? Sjalt om den bøybelen her hyperførisk, om føreskar enn hva førest så valgte jeg bare til å være så slett i her. Jeg slette. Jeg studerer skal nok kunne føres til latøyen eller et eller annet. Og til engst og dangst og sånt, til ikke ordentlig førest som så. Men jeg stender altså i føreske King James. Studere. Jeg så inn at det sjalt om vi kjente han i fri gode. Og en verska mann som tarvast ikke er skammast, Rattliga märker av rattan hot. Hvis du säger ratt, så säger de till att det är ratt. Men hvis du säger rattliga, det är inte samma som rattliga. Men rattliga, det märker av rattan hot. Det är det märker. Sjalt om det inte vill brukta föreskund. Vad märker det? Det märker det. Det märker inte annat. Rattliga. Døylande sannløgs åre. Rightly dividing the word of truth. Så her stendur. Her stendur ikke studera teat, et. Søgna til sjåan virkjentan. Så var det avmarska til ta fyrra i versen. Og stendur ikke studera fyri et. Søgna til. Så var det bæra studeringen sjálf som var studeringen. Men det stendur bara studera ett sunna till sjövan. Studera ett, så är det bägge till som du ska studera ett sunna till sjövan. Vi är kända att ni är för god, en värsta man som tarvast inte skammast. Och till att du ska studera, så är du rättliga kan stöjla sannlagsåret. Så att studera omfattar bägge. Men studera ska du. Du endamal att du ska vara en mäver som en värska mäver. Tja gode, som inte tarvast att skammast. Hur skulle han skammast? Du visste han blev en fatslärare. Så är han alla grundliga skammast. Men hvis han skiljer året rätt. En värska mäver. Värska mäver i kvarjon. Och i Guds året. Han skriver till Timotheus som är här i Efesus. Så han skulle då att skilja året rätt. Og læra rett, ikke av bruk for å skammast, og til tess måtte han studera året. Og studera til at synes som han virkjent han. Han skulle studera allan pakkan. Men hvis han studerar året,
så han vedkjenter deg for det gode, og tar oss ikke skammast, og for å finne døyla sannlagsåret rett. Tog rett året studera. Til erda, og for til å legge høtt i blokken, så tjoppa bæra til godspottet av lortet etterklottet. Gjør så vel.